Da skal vi lage litt is. Is deles jo inn i tre forskjellige segmenter. Det parfait, kremis og sorbet. Det første vi skal vise her nå parfait. Det den enkleste måten å lage is på. Det vi gjør da, da har jeg tatt en sukkerlake her med 17 Bermegrader. Det vil si at jeg har en halv liter vann og 250 gram sukker. Dette skal da kokes opp til 121 grader. Grunnen til at vi gjør det, det på grunn av at vi skal få elastisitet i parfaen. Koker det ikke til så høy temperatur, så det veldig lett for at han krystalliserer seg når han fryser. Ved å gjøre det på den måten her, så blir det mye bedre konsistens på isen. Så Eirik her, han skal vise en kjapp fremgangsmåte på det. Det man trenger for å lage parfait, nå skal vi lage en helt enkel fløteparfait. Det kreves kremfløte, egg, sukker og vann. Det de eneste bestanddelene. Så da tar vi litt fløte og pisker opp til lett krem. Det step 1. Dette gjør vi mens sukkerlaken står og koker, for den bruker litt tid på å komme opp til 121 grader. Da kremen ferdig piska, og den skal være lett piska. Den skal ikke være veldig fast, den skal fortsatt være fin og myk. Så kan vi vise at den slik som det her. Den skal ikke være for mye piska. Når vi da har gjort det, da tar vi egg. Vi pisker tre egg. Og det vi gjør nå sukkerlaken begynner å nærme seg 121 grader. Dette ser du best ved hjelp av et termometer. Etter mange års erfaring og gjort dette her mange ganger, så klarer man faktisk å se det på hvordan boblene også er. Og hvis man bruker fingertuppene til å dra sukkeret litt imellom, og når den da skaper en litt streng, da den 121 grader. Vi begynner med å piske eggene, og så tilsetter vi sukkerlaken etter hvert. Når eggene begynner å bli tjukke, da tar vi og heller sukkerlaken over i en tynn, tynn stråle. Da har eggepommene piska seg fine og tjukke, og det som viktig etter man har hatt sukkerlake, at man pisker den lenge nok slik at han ikke varm lenger. For en sukkerlake på 121 grader opp i egg, det sier seg selv at han blir varm, så det viktig at han pisker seg kald i og med at vi skal vende fløte inn. Vender man en varm masse i piska fløte, så vil jo fløten bli rennende igjen, og det jo ikke ønskelig. Så det vi gjør da tar vi forsiktig og vender den piska kremen inn i eggedosisen. Eggedosisen skal jo være så tykk at du kan skrive tre bokstaver med eggedosisen fra vispen i eggedosisen. Da tar vi litt og litt. Ikke all kremen med en gang, men man begynner med litt krem og pisker i. Tar cirka halvparten av kremen først. Og det som viktig da, det å vende det forsiktig inn. Her kan man bruke, som Eirik gjør, enten en visp for å få det godt blandet, eller man kan bruke en slikkepott. Ønsker man en parfait med smak, så kan man tilsette dette her i etterkant. Det som litt viktig å tenke på da, at konsistensen kan bli litt annerledes, så da kreves det kanskje litt mer sukkerlake, siden du har i en smak i form av en puré eller en jus. Da tilsetter vi siste delen av den piska fløta. Man kan på mange måter si at en parfait nesten som en fryst mousse, men ja, fremgangsmåten er lik.
man får en veldig luftig og fin masse når man skal lage en parfait. Det viktig at det skal være mye luft inn. Nå jo den veldig fint blandet, så da har vi det over I en form. Og så skal dette her rett inn på frysa og fryses slik som det. Sånn som det. Og den her kan jo enten lages I store former, små former eller porsjoner. Litt avhengig av hvordan du ønsker å servere det. Inn på frys. Da har isparfaen fryst og ferdig, så den har vi akkurat tatt ut av frys nå, så skal vi se hvordan den. Den veier jo absolutt ingenting, og det en bra ting, for da det en bra parfé. Da har den mye luft I seg, og da den slik vi ønsker den skal være. Skal vi se. Da har vi en isparfé. Neste is vi skal lage, det en kremis. Det den isen vi mest vant til å kjøpe I alle fall, det jo kremiser. Kremiser en helt annen type fremgangsmåte enn en parfait. Kremis, der skal vi koke opp melk og fløte sammen med sukker og smak. Si hvis vi har en vaniljeis, så koker man jo opp vaniljestenger med melk, fløte og sukker. Når dette koker, så skal man helle dette piske, mens man pisker hardt, over eggeplommer. Og så skal dette her legeres. Litt avhengig av hvor mye du lager, så må dette her tilbake I panna for å varmes opp slik at det tykner. Men lager man veldig små batcher, så holder det gjerne når man heller det over og pisker det inn. Så, til en kremis, da trenger vi sukker. Vi har fløte. Her bruker man cirka 50-50, altså lik mengde fløte og lik mengde melk. Nå lager vi en helt enkel isbase uten noe smak for å vise hvordan man gjør det. Og her det viktig at man passer litt på hele tiden, for det kan gå fra det ene øyeblikket det ikke koker. Man snur seg bort, og så snur man seg tilbake igjen, så har det kokt over. Da har vi skilt noen eggeplommer her. Vi skal kun bruke eggeplommene, ingen hvite, som vi har over I en bolle. Det vi også gjør når vi koker opp denne ismassen, så det alltid greit å spare cirka 10% av sukkeret som vi da har oppe I eggeplommene når vi pisker de sammen. Eggeplommene pisker vi bare lett sammen. Det skal ikke piskes til noe eggedosis, det skal kun mikses godt sammen. Sånn som det her, kun lett sammen. Vi skal bruke en ismaskin til å lage den isen her. Det finnes flere ulike typer maskiner ute på markedet. Vi har en klassisk ismaskin som vi skal bruke. Eller så har man også noe som heter PacoJet, der man fremgangsmåten på is lik, men I stedet for å ha det I en ismaskin, så fryser man den ned I beholdere, så blir den kjørt opp I etterkant når ismassen frossen. Da koker melke- og fløteblandingen. Og da det viktig at man pisker fort og hardt, slik at massen ikke skiller seg. Begynn med litt melkemasse I tynn stråle, og så kan man tilsette resten ganske fort etterpå, slik at varmen holder seg. Slik. Da har man en ferdig ismasse her. Det man ser nå på konsistensen, hvis du ser at han tykner bittelitt grann, da har han legert fint. Han litt bittelitt grann tynn, så kan vi ha han tilbake I kjelen. Og så varmer vi den veldig forsiktig på panna.
til man får vekk den rå eggeplommesmaken. Og dette her kun snakk om sekunder man trenger å gjøre det. Nå ser vi allerede at han begynner å tykne litt, så da han ferdig. Da heller vi den tilbake her, så han ikke fortsetter kokeprosessen. Da ismassen ferdig. Har man en liten ismaskin, så det en stor fordel å avkjøle ismassen først. Men det også litt avhengig av hvor mye man skal ha i. Nå har vi allerede kjølt ned ismaskinen fra før. Så da setter vi den på. Og så heller vi smeten forsiktig nedi. Da skal denne isen stå og gå fram til han ferdig. Det varierer jo litt hvor lang tid det tar, men den her cirka en time, tenker jeg, på denne typen ismaskin. Da har isen stått og gått i 55 minutter, og nå har den satt seg. Han har fortsatt ikke satt seg 100%. Grunnen til det er fordi at vi gjerne liker å fryse den inn igjen, at den skal stå på frys og brukes senere. Brukes som regel ikke med en gang den ferdig maskinen. Kjører vi den for lenge da, så blir den alt for hard konsistens. Nå den fortsatt litt bløt, men den fortsatt, hvis man ser nå, så det en fin start på en is. Så ser man her, sånn isen inni her nå. Og nå en helt perfekt konsistens til å fryses. Da blir den helt fin om en halvtimes tid på frysa. Det var kort og enkelt hvordan man lager en kremis. Det man kan gjøre hvis man for eksempel skal lage en vaniljeis der, så tar man vaniljen i den fløte- og melkeblandingen når man lager det. Skal man lage en annen type is, for eksempel en jordbæris, da har man jordbærkoli eller en jordbærpuré som man kan tilsette i smeten mens han går i ismaskinen når han kald. Dette gjør vi for å bevare den friske, gode jordbærsmaken og ikke minst for at fargen skal bevare seg fin og rød. Har vi den i når vi koker det opp, så mister man den friske smaken og har mye mer blass i fargen. Da skal vi over på sorbet. Sorbet veldig enkelt å lage. Det krever egentlig kun to ting. Det sukkerlake, og det en fruktpuré, for eksempel. Eller en saft eller jus. Det vi gjør nå. Nå skal jeg lage en sukkerlake på 25 BM-grader. Da tar vi 1 liter vann og 700 gram sukker. Nå lager jeg halv porsjon, så det vil si en halv liter vann og 350 gram sukker, 25 BM-grader. Dette kokes bare opp. I dag skal vi søke litt inspirasjon i Karibien, så vi lager kokossorbet. Da har vi en ferdig kokospuré. Det får man kjøpt mange plasser. Man kan også bruke kokosmelk, men den smaker ikke like godt. En kokospuré lagd på ren kokos og melk. Kokosmelk, som vi kjenner til det jo kokosvann egentlig. Så kokospuré, den smaker mye bedre. Når det kommer til temperatur på sukkerlaken, så ikke det så viktig på sorbet som det i andre tilfeller, som parfait for eksempel. For her det naturlig mye fruktpektin, altså i puréen. Om du hadde brukt jordbær eller bringebær, så det også fruktpektin som gjør at konsistensen holder seg mye bedre her, at sorbet ikke blir veldig hard eller bløt. Og mengde sukkerlake i forhold til puré varierer også litt i forhold til hva slags sorbet man ønsker å lage. Nå skal vi lage kokos. Det en ganske skjør ting å lage sorbet på, for den mister veldig mye smak hvis vi sper den for mye ut. Så da bruker vi cirka en tredjedel sukkerlake i forhold til mengde med puré.
så her har vi cirka 6 dl med puré. Da bruker vi cirka 2 dl med sukkerlake. Dette her må man selvfølgelig justere litt. Man smaker jo på det man lager. Så ønsker man å ha det litt søtere eventuelt, eller man kjenner at den trenger litt mer, så tilsetter man litt ekstra. Og fremgangsmåten når det ferdig er ellers lik som på is. Vi har det i ismaskinen, så skal den her trutte og gå til sorbeten har satt seg. Ikke alt for mye her heller. Sånn, da koker sukkerlaken vår over her, og da tar vi og tilsetter cirka 1/3 mengde sukkerlake i forhold til puré. Og det er jo alltid viktig å smake på det man lager når man lager sånne ting som det her. Så smaker vi. Helt perfekt. Ja, og i og med at fruktpurén vår den var kald fra før nå, så når man har i en varm sukkerlake, så er ikke den massen her veldig varm. Og da er det heller ingen problem å ha den rett over i en ismaskin. Da har kokossorben stått i cirka 45 minutter. Altså det er vanskelig å si nøyaktig hvor lang tid det tar å lage en sorbet, men det kommer litt an på temperaturen i laken og effektiviteten på ismaskinen. Nå skal vi se hvordan han har blitt. Ser veldig fin ut. De har en tendens å sette seg litt fast, så her ser man en kokossorbet. Den er helt perfekt i konsistens nå. Den kan faktisk serveres akkurat sånn som man er, men den her tåler også å stå på frys en god stund før man serverer, uten problem.